Velkommen til Økonominyhetene. Vi er klar med fredagsspalten vår Fiskekroken og Eline Vamstad. Smith og Par har funnet frem nye oddstips, og vi skal ha teknisk analyse av Thomas Nygaard på Norsk Hydro, REC og Aker Solutions. Men aller først så skal vi til Oslo Børs, Trygve. Ja, det var oppe i går og nede. Nei, jeg håper å si. Det var omvendt. Ja. Det var nede i går og oppe i dag. Og det er omtrent bare en endring på pluss 1 og minus 1 og så videre, slik at det er ikke de store endringene, og det er fortsatt ser det der bildet at det er sidelengs, det er liksom ikke noen nye trender, det er ikke noen nye selskapsinformasjoner, det er ikke noen reprisinger, det er ingenting som på en måte får markedet til å gå vesentlig den ene eller den andre veien. Og det som er litt interessant, det er jo det at det vi har snakket om så mange ganger, de aksjene som i dag er opp, altså mer enn de andre da, av de store tunge aksjene, ikke små og ubetydelige aksjer, det er da altså oljeservice. Igjen så er det Subsea 7, og så er det Aker Solutions. Og begge de aksjene er opp rundt 2-3%, og det er fordi at det har kommet meldinger om at begge selskapene da har fått nye milliardordre, og de får nye milliarder nesten hver dag. Sikkert ikke hver dag, men i hvert fall annen hver dag eller hver tredje dag. Og det er et kjempesug i det oljeservicemarkedet, og det skal gjøres masse under vann, det skal gjøres i Nordsjøen, det skal gjøres utenfor Brasil, og det skal gjøres utenfor Afrika. Ja, så de er i riktig segment, og oljeselskapene trenger veldig mye hjelp, og det som da skjer med oljeserviceselskapene, det inkluderer også etter hvert også da supply skib og ankerhåndteringsskib og så videre, slik at, men Aker Solutions og Subsea 7, de er åpenbart veldig skudde, og de kommer til å ha enorm ordremengde, og de kommer til å tjene gode penger hvis de da ikke regner feil. Altså alle som er i entreprenørbransjen og påtar seg store sånne kontrakter, de kan regne feil av og til, og det gjorde Aker Solutions i Brasil tappte penger på det, når de går tilbake et halvt år eller sånn nå. Men nå så får vi bare håpe at de da ikke gjør så mange feil, og at de da tjener penger på de ordene de får inn. Og da er det en ganske kraftig vekst i de to selskapene. Begge de aksjene er gode fundamentalt sett. Om det er gode teknisk sett, det vet jeg ikke. Det vet vår gjest sikkert mye om. Men fundamentalt sett så er det riktig segment, og de får nye ordre. De har kraftig økende topplinje, og de vil sikkert tjene mye penger også. Og samtidig så er da, eller det henger kanskje sammen, så er da Statoil opp 1% i dag. Så at Statoil opp 1% og Subsea 7 og Aker Solutions opp 2,5-3%, det er nok til å dra markedet pent opp. En aksje som vi har snakket en del om, som har gått ganske mye i vinter, Frontline. Den er opp 5,1%, tilsynelatende uten grunn. Ja, Frontline er opp 5% i dag, og en artikel i Finansavisen fortalte da om hvor mye da aksjen hadde gått. Det har gått veldig mye i år, og etter at da den ble refinansiert med Jon Fredriksen, hvor da de fikk to selskaper i stedet for ett, Frontline, de gamle Frontline og Frontline 2012, og hvor da 2012 egentlig har substansen og har aktivasiden og skibene og kontraktene, mens da de gamle Frontline, som da har gått 5% i dag, det vet jeg ikke helt hva inneholder faktisk. Jeg har ikke orket å sette meg inn i hva det er, men den reelle virksomheten er egentlig tatt ut av Frontline, og er i Frontline 2012. Og så er da de gamle Frontline stort sett mye kontrakter og innleie av skib. Så at markedet blir bedre, så vil de tjene penger. Hvis markedet blir litt dårligere, så avhengig av de kontraktene de har tatt inn skibene på, så vil de tape penger. Ja, jeg vil ikke satse 5 øre på Frontline. Nå er det ikke så mye jeg vil satse på uansett, men akkurat Frontline, det er så spekulativt og vanskelig å forstå. Så der tror jeg det er mye trader som leker litt hver dag, og akkurat nå så har de lekt den ganske lenge opp da. Slik at da Jon Fredriksen, som da er hovedaksjonær, har tatt igjen, sier man da, litt av det tapet han hadde i det selskapet, eller tatt igjen noe av den kapitalen han måtte tilføre selskapet, for at selskapet ikke skulle gå konkurs. REC, de har gått motsatt vei, de har gått nedover. I årsrapporten der så var de bekymret for svake priser i 2012 også. Ja, altså solenergiselskapet REC eller REC har falt i dag også, i hvert fall da jeg så på det siste, hadde det falt 3% eller 4%. Men det tror jeg altså mer hadde tilknytning til det at det kom en melding om da, at i Tyskland hadde da virkelig gjennomført de kjempekuttene i subsidieringen av solenergi i Tyskland, og at det skulle gjennomføres fra 1. april i år. Det vil si nå, og man hadde spekulert etter veldig lenge om kanskje ville bli utsatt, kanskje ikke ville kuttene bli så store som man trodde, og alle ville jo egentlig ha solenergi, og oljeprisen stiger, og alt er bra. Men i parlamentet i Tyskland så fant man at nå skulle kuttene tas. Og jeg tipper at det er det som har medført at da interessen for